Hallo, hallo, dette her er Snippy, og i dag så er det 15. desember. Vi skal ta og åpne den 15. luka i julekalenderen vår. I går så fikk vi sand i 15K-pakke, en forferdelig dårlig 15K-pakke, og vi har fått masse dårlige spillere nå de siste dagene, så jeg håper at i dag så kan vi få en spiller som er litt bedre enn de vi har fått i det siste, så da er det bare på tide å åpne opp dagens luke i kalenderen. Ja, hallo. Nå skal vi ta og åpne opp 15. desember pakko. Er dette her? 7500 mynter, 150 FIFA coins. Kom igjen nå. Vær nå litt grei med meg og gi meg en bossspiller i dag. Oi, Marquisio. Der får vi Jan Mat Korea og Marquisio fikk med. Der har vi han. Ok, Marquisio, han er faktisk ganske bra han. Ganske bra spiller ifra Juventus. Korea og Jan Mat, de er ikke like gode. Men i hvert fall, Marquisio, han er en ganske bra spiller. Så jeg er ganske fornøyd med den pakken her. I hvert fall bedre enn det jeg har fått i pakke de siste dagene. Ja, og da har vi tatt å åpne 15. desember-pakke, og der fikk vi Marquisio, en utrolig bra fotballspiller fra Juventus, så jeg er fantastisk fornøyd med at jeg fikk en så bra spiller i den pakken. Tusen takk for at du så på, følg med i morgen, så snakkes vi da. Ha det bra.